Bar Card. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg ha en liten kjapp vlogg der jeg har tenkt å starte med en ny serie som kommer til å gå annenhver søndag. Fordi det er da jeg har tid. Sånn, det kommer til å holde på sånn cirka annenhver søndag, fordi det er da jeg har mora mi og har PC-en tilgjengelig. Og det blir ikke i morgen, søndag, nå til søndag. Og heller ikke neste søndag, men søndag etter der. Da skal jeg starte med en serie som jeg kaller Søndagskos, der jeg kan svare på spørsmål. Det blir sånn spørsmål-svar-challenge-video-ting-gang. Så dere kan komme med spørsmål og challenges til meg der. Og giveaway på den snart! Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå! Takk for what I'm gonna say. For reals. Det er giveaway på den. Ikke nå. Det er ikke denne videoen her. Det er... Jeg har fortsatt ikke fått 150 subs, men jeg skal ha det først. Det blir en sånn 150 subs-sial-ting. Det blir fortsatt egen video på, så ikke noe vits å kommentere om det her. Her kan dere kommentere spørsmål og svar. Nei, dere kan ikke kommentere svar. Dere skal kommentere spørsmål og challenges som jeg kan gjøre. Og kanskje om en gjest en gang, da sier jeg fra på en video i et par uker. For sånn. Så det er noe jeg skal gjøre nå. Det blir en liten... Det blir noe jeg kommer til å gjøre fremover. Sånn annet søndag i Stingtang. Så det blir noe jeg kommer til å gjøre. Håper dere kommer til å følge med på den serien. Jeg håper dere kommer til å få noen spørsmål. Jeg håper dere kommer til å få noen dit noe datt. Det kommer da altså til å gå andre hver søndag. Så ja, det var det egentlig jeg hadde tid. Så jeg håper dere likte videoen. Tune av meg på. Legg en like, kommenter og subscribe. Bye!